Take one. I århundrer har det nordiske folk festet til ære for gudene. Legenden sier at gudene sendte en av sine egne til det fjellkledde riket. En frelser som skulle velsigne det nordiske folk med fest og allsang. Han skulle leve i rikdom med millioner av tilhengere. Og han skulle bli den største av dem alle. De kalte han Tix. Hva er det her for noe? Det er fra 2017. 2017, ja. Det var jo sikkert... Her tror jeg Tix har drømt seg litt bort i stormannsgalskapen sin. Men stemmer ganske greit, da. Og Tix, han har fått 185.104 stemmer, og det betyr at vi har en vinner. Det er Tix! Gratulerer til Tix, og så må vi si også tusen takk til Keino, som virkelig kjempa. Det var en nydelig opptreden, men det holdt dessverre ikke helt inn i år. Ja, tusen takk til Keino. Norge, jeg har veldig lenge følt meg som den stygge andungen, både i musikkbransjen og gjennom oppveksten. Og det viser seg at en dag så blir den stygge andungen en svane. Og jeg håper alle dere stygge andunger der hjemme forstår det, at en dag kommer alle til å se dere som svaner. Artistkarrieren min, så har jeg opplevd helt ekstremt mye rart og veldig mye fint. Men det øyeblikket der, det tror jeg er det største øyeblikket. Det å delta i Grand Prix i det hele tatt, det er jo noe alle anbefalt meg å styre langt unna. Det må du ikke finne på å gjøre. Fordi fallhøyden er så stor på mange måter. Fordi før Melodi Grand Prix så jobber man jo som artist hele tiden med å liksom vise hvor stor man er som artist. Men når du er med i Melodi Grand Prix, det er da liksom sannheten kommer frem. For da er det folket som skal stemme på det. Og det var derfor det var så sykt stort å vinne Melodi Grand Prix, fordi det er den største bekreftelsen jeg har fått noen gang på at at musikken jeg spiller og det jeg formidler virkelig betyr noe for en så stor del av folket. Altså, da Andreas vant Melodi Grand Prix, så det er noe av det største jeg kunne sett for meg. Det var så mye glede i meg, så mye varme. Og jeg var så stolt av Andreas. Det var helt fantastisk å se på. Og er det en person som virkelig under den seieren, så er det Andreas. Åpenbart. Da jeg var 5-6 år, så ble jeg utredet for Tourette syndrom og OCD. Og dette begynte med mye liksom hosting og harking, og liksom unormale grimaser i ansiktet.
Og så ble det stadig flere av disse tiksene, de ufrivillige lydene og bevegelsene. Og på ungdomsskolen så var det så lett å se på meg at jeg hadde tiks, at folk begynte å kalle meg for tiks. Og det gikk så langt at til slutt så var det mer tiks enn Andreas. Dette var samtidig som jeg oppdaget musikken, og jeg begynte å spille gitar, og så gikk jeg over til piano. Og så merket vi på meg hjemme i familien at når jeg spilte musikk, så ble jeg mye roligere, og så dempet alle tiksene seg. Så musikk ble veldig viktig for meg, og målet var jeg skulle bli størst. Og artistnavnet mitt, det skulle bli Tix. Hei, Andreas. Jeg heter Øyvind. Nå begynner det å bli en del år siden jeg ble kjent med deg. Første gang. Det var på Gjettum ungdomsskole i Bærum. Da var jeg læreren din i musikk. Og så er det spesielt en musikktime som du har referert til i avisa. Som du husker godt, og som også jeg husker godt. Men det var en introduksjon i hvordan det gitar. Og det ble du veldig gira på fra første time. Jeg vet også at du hadde en del utfordringer på ungdomsskolen i forhold til mange andre. Men så jeg også hvor mye den musikken betydde for deg. Så det var morsomt å se. Jeg skal ikke ta på meg all skyld for disse for alle russelåtene du har laget, Andreas. Men nå er det ikke tvil om at du er i hvert fall favoritten her i huset, blant mine barn. Så vi heier på deg. Lykke til videre. Det var koselig. Jeg sprang hjem etter skolen og begynte å lete rundt og se om vi hadde en gitar i huset. Og det hadde vi. Den var skikkelig dårlig. Men jeg spilte, og jeg spilte, og jeg spilte. Og i helgene så sto jeg opp tidlig, og så spilte jeg helt til jeg skulle legge meg på kvelden igjen. Og et halvt år så var det så mye musikk i huset at jeg fikk servert maten min på rommet. Fordi jeg skulle kun spille musikk. Så fant jeg ut at gitar var ikke nok. Jeg måtte spille piano også. Og det gikk veldig fort. Piano tok jeg ganske lett. Og så fant jeg ut at hvis jeg skal bli artist, så må jeg spille i band. Men jeg hadde jo ingen å spille musikk med. Så da fant jeg ut at okay, da får jeg lage alle låtene selv i stedet for. Og jeg fant veldig fort ut at den musikken jeg har lyst til å lage, det er den musikken som gjenskaper det øyeblikket fra den første musikktimen. Musikk som samler folk. Russelåtene handler stort sett om det samme. Da. Det går gjerne på festing og fyll og litt sånne ting. Men jeg prøver å unngå de aller verste klisjeene. Da. Han kaller seg Tix og lager russelåter helt fra bunnen av. I dag skal nok en låt leveres. Han vet enda ikke om den vil slå an. Det siste året så er det vel cirka litt i overkant av 100 busser som har spurt meg om å lage låt for dem. Jeg synes det er viktig at det jeg leverer er eksklusivt nok til at russen vil ha mer av det. Hei, er det du som er Karoline? Hei, jeg er Tix. Det er den store dagen for en jentegjeng i Lørenskog. Hei, Andrea, heter jeg. De skal høre låta og faktisk møte Tix for første gang. Det er jo kjempebra, vi ventet kjempelenge på den. Må jeg det? Det er flau. I kveld er det lov å være dritt av.
Dette var jo en tid hvor jeg eksperimenterte med... Altså, hver gang jeg slapp en ny låt, så var det et eksperiment. Jeg ante ikke hvordan det kom til å funke. Og nå, i 2021, så har jeg kommet til et punkt hvor jeg føler jeg vet veldig mye mer. Jeg har prøvd ut masse ting, mange ting som sikkert mange andre artister ikke har turt å prøve ut, eller hatt liksom muligheten til å prøve ut. Og jeg føler meg veldig trygg på mine egne evner til å skape noe som jeg vet kommer til å treffe folk. Det ble jo en del oppstyr rundt en del av disse russelåtene her. Mange av dem var veldig fine, og noen av dem ble det litt bråk rundt. Og ja, jeg forstår jo det. Jeg skjønner en del av den kritikken der. Og jeg har tatt til meg mye av det også. Men så vil jeg også si det at jeg er jo på veldig mange måter veldig, veldig stolt av nettopp det at jeg kommer fra russeltiden og de russelåtene jeg lagde underveis. Fordi det er det som har gjort meg til den artisten jeg i dag. Og jeg tror aldri jeg ville hatt den evnen til å kunne reflektere over hvordan musikken min påvirker andre hvis ikke jeg hadde vært gjennom det kapitlet med russelåter. Og det er jo nå en av de viktigste egenskapene jeg har. Og til tross for all kritikk og sånn, så var jo min intensjon alltid å lage et eller annet som var samlende for så mange russ som mulig, innad i den kulturen. Og vet du hva, det føler jeg at jeg oppnådde. Og det er jeg veldig, veldig stolt av. Men så vokser man opp. Jeg har vokst opp da. Litt. Ja, ta godt imot vinneren av støtende tekster. Her er Tix! Ja, det er jo en slags todelt pris, dette. Hvordan føles det? Altså, det er ikke en spellemannspris, liksom, men det er kanskje en begynnelse, da. Ronny Bredåse! Hallo igjen, ja, god dag! Velkommen skal du være. Hyggelig. Og for å være elektrisk bøddel, også fra Petri Morgen, ta godt imot Silje Reiten Nordnes! Ja, det er lov å klappe. Da sier vi Q-Jazz. Kom, bli med ned på kne, lille luremus. Ta deg med til et fullstappa horehus. Det der er ganske... Det er ganske ubehagelig å se på. Jeg var jo egentlig i Sverige og skulle spille to konserter for 3000 mennesker. Og så måtte jeg droppe den ene konserten fordi Petre Gull hadde invitert meg til å være med på et innslag. Og jeg visste jo at det skulle være snakk om russelåten, og jeg visste liksom hva det gikk i. Men jeg håpet jo at når jeg først var der, så skulle vi liksom sette strek over det. Og så skulle vi liksom... og så skulle det være fint, og så skulle jeg få møte noen av heltene mine på Petre Gull, da, noen av de store artistene. Så jeg gruet meg, men så var jeg også veldig spent og tenkte kanskje dette her er øyeblikket hvor jeg endelig slipper inn i musikkbransjen. Men det var det ikke. Det var mildt sagt ikke. Det var det ikke. Petre Gull 2015, ja, det var jo også en kveld. Jeg tror det som vi jo prøvde på der, og som var den originale ideen, var jo å finne på et eller annet gøy. Og så tror jeg nok at vi var flere som tenkte mens det sto på. Det var ikke helt sånn det skulle være. Dette ble ikke helt sånn som det sett for oss. Sånn er det jo av og til. Men når du, Andreas, pratet om i ettertid at det var en skikkelig kjip kveld, så kjenner jeg at det knyter seg ordentlig på ekte i magen, og at det er kjipt å høre, og aldri på en måte det som var meninger. Og sånn sett var det jo stas at du gikk helt til topps, og den flotte takketalen etterpå i Melodi Grand Prix nå i år, det var beint fram rørende. Det er jo sånn, jeg forstår jo det at jeg laget jo musikk for en veldig lukket kultur, og det var russetiden. Jeg forstår jo det at det var veldig vanskelig for alle som ikke var russ å forstå. Det tar jo av og til litt tid før man forstår det som er nytt. Så jeg er liksom ikke bitter på at... jeg kan jo ikke være bitter. Dette ga meg jo en ekstrem drivkraft til å virkelig motbevise
alle sammen som trodde at jeg bare var han som skulle lage kjipe russelåter. Den jeg velger å ta med meg inn I finaleuken Henrik. Jeg begynner å gråte, liksom. Jeg tok turen til Mexico med på Paradise Hotel fordi jeg tenkte at dette var kanskje en av de villeste opplevelsene man ikke kan kjøpe for penger. Og jeg hadde helt rett. Det føles helt utrolig godt at det over 20 mennesker her som har sett en mer ekte side av meg enn bare Tix. Henrik og Mario har blitt de beste kompisene jeg har hatt på sikkert 10 år. Sofia har blitt min beste venninne så langt tilbake som jeg kan huske. Når jeg kom på utsiden, så tror jeg jeg kommer til å savne meg selv. Sjekket inn som Tix, og nå sjekker jeg egentlig ut som Andreas. Ja, ja, ok, jeg litt Tix fortsatt. Brei, alt som få. Russelåtene jeg lagde, de ble større og større og større. Og til slutt så ble karakteren Tix så stor at hele fenomenet tok egentlig bare over hele livet mitt. Og det gikk så langt at jeg ble veldig isolert, og folk som møtte meg trodde at jeg var Tix, at det var personligheten min. Og sleit egentlig med å forstå at det var en Andreas bak. Så grunnen til at jeg var med på Paradise, det var fordi jeg ville ha venner. Og det var det ingen som trodde på meg da jeg sa. Men det var sant. For jeg så etter... Jeg ville så gjerne at noen skulle se Andreas og ikke bare Tix. Og det opplevde jeg inn på Paradise Hotel. Det I hvert fall det aller største jeg har gjort for min egen livskvalitet. Kjære gutter og jenter, dere ikke perfekte. Og det helt greit, for det nettopp det som gjør dere så sinnssykt verdifulle. Elsk dere selv så mye som jeg elsker dere. Åh, det der savner jeg. Se så mange! Åh, tett I tett I tett. Ikke noe munnbind der.
Og jeg skal fortsette til mine siste dager. Vi må ha litt fest også. Norge med når landet plager. Gutta mine feirer hele dagen. Skolen. Ta meg skulke fri, for lege skal jeg ikke bli. Samle boysa mine for gutta, de er 10 av 10. Gutta roper fuck, skolen viser rektor lange finger. Ga meg anmerkning for å respektere kvinner. Thank you, fuck it, hey, jeg skal bli president. Vinne valget lett, og vitnemålet mitt er glemt. Shotgun, og jeg puller opp i min Opel. Ikke min bil, pappa kjørte meg til skolen. Topper Norge med når landet plager. Gutta mine feirer hele dagen. Roper shotgun, og jeg puller opp i min Opel. Ikke min bil, pappa kjørte meg til skolen. Dette her, det er mine beste venner. Det er gjengen min. I en artistkarriere hvor jeg møtte så mange lukkede dører på vei inn til musikkbransjen, så var så å si det eneste jeg brydde meg om det fellesskapet jeg hadde sammen med fansen min. Fordi det som skjedde i min karriere var at jeg ble kanskje ikke spilt på radio eller invitert på musikkbransjefester eller de greiene der. Men på et punkt så var det så mange som spilte musikken min og som ønsket å støtte meg på veien opp mot suksess, at låtene mine ble spilt så mye at de kom inn på topplisten uansett. Og da de gjorde det, da var det umulig å overse Tix. Her finner en av årets største musikkfester sted. Så her står for eksempel jeg. På lørdag kommer jeg til å stå her. Her. Helt her. Oi, alle dager. Tror du det egentlig er en flatskjerm, men at de bare har bygget en boks rundt? Eller tror du det er en boks? Å, oh, det er sånn, husker du gamle barne-TV? Hele mitt voksne liv har vært formet av en artistkarriere som har vært preget av at folk tror de kjenner meg, men så gjør de egentlig ikke det. Tix har tatt veldig mye plass, og Andreas har gjerne havnet i skyggen. Så mye at det liksom kunne gå flere uker og måneder mellom hver gang jeg hørte noen faktisk bruke Andreas som navnet mitt. Og det var på en måte meningen, men jeg skjønte ikke helt virkningen av det før det kanskje var for sent. Mens jeg slapp hits og partylåter på løpende bånd, som skulle spre glede blant alle som hørte dem, så hadde jeg veldig kjipt selv. For jeg ble så isolert og alene. Og det var liksom, det var ingen måte for meg å få utløp for det her, og få fortalt det til noen. Fordi ingen ville jo tro det. At han som lager disse låtene her, og som tilsynelatende har all den suksessen her, at han faktisk kan ha det kjipt. Da jeg ble invitert til å spille på P3 Gull, så sa jeg at jeg vil spille en helt ny låt som ingen har hørt før. Og den handler om meg. Den låten, det var Tusen tårer. Og det er en låt som både liksom handler om den ensomheten og fortvilelsen som jeg selv kjente på. Men den var også skrevet med samme formel som jeg bruker med russelåtene mine. Jeg har skrevet den låten her for at folk skal ville synge den og gråte til den og identifisere seg med den. Jeg vil krasje bilen, huset mitt kan brenne. Hår skru av lyset, for jeg føler meg ikke hjemme.
artistkarrieren min har handlet om fellesskap. Og partylåtene mine, de har dannet fellesskap gjennom de gode stundene. Men nå skjønte jeg at det var på tide å også være til stede for folk gjennom de kjipe stundene i folks liv. P3-gull, det var det første store kapitlet i den nye historien som skulle fortelles om TIX. Og den historien, den handlet om psykisk helse. Du skriver jo nå en helt spesiell og veldig ensom tilværelse, Andreas. Og på et tidspunkt så blir dette så vanskelig for deg, at du kommer til et punkt hvor du lurer på om du ikke klarer å leve mer. Kan ikke du prøve å si litt om det mørket som du i da, når du kommer dit? Det var 17. mai 2018. Butix har tatt all plassen til Andreas, og det har gått så langt. Og jeg kjenner at nå vil jeg ikke mer. Jeg hadde låst meg inne mesteparten av dagen for å unngå folk. Og til slutt så ble jeg liksom tvunget med på en slags fest. Og på den festen så knekker jeg sammen. Og har tenkt på det her så lenge. Og jeg bare drar hjem. Og har bestemt meg for at nå nok er nok. Og jeg vet akkurat hvordan jeg skal gjøre det. Jeg føler meg så sliten og så desperat og etter å komme meg ut alt sammen. Jeg skriver et avskjedsbrev, og så skriver jeg testamentet. Og så finner jeg en tusj, og så skriver jeg kontaktinfo og alle passordene mine og PIN-kodene mine på armen min. Jeg ble sittende på gulvet og gråt, og jeg var så redd. Og så kommer katten min inn. Han heter Findus. Og stryker seg inn til beina mine, og så legger han seg i fanget mitt. Det pleier han ikke å gjøre. Så begynner jeg å prate med han. Og så sier jeg til han, Findus, pusekatten min. Kjente du at du måtte ha brillene dine nå? Det er lettere. Så sier jeg til han, Findus,
Ingen av mine venner skjønner at jeg har problemer. Det bare meg. Så hva gjør vi nå? For jeg vil ikke leve. Men jeg vil jo ikke dø. Og det... Den samtalen med Findus, det ble... Den samtalen med Findus, den ble teksten til «Jeg vil ikke leve». Du skal få hilse på Andreas igjen. Dette intervjuet her, det gruet jeg meg så mye til. Jeg hadde jo muligheten til å stille opp på Lindmo tidligere for å fortelle denne historien her. Men jeg var så redd for at folk skulle tro at... Jeg var så redd for at folk ikke skulle tro på meg. Men akkurat her når jeg gjør det intervjuet her nå, så har Spotify nettopp annonsert at Tix er Norges største artist. Og da tenkte jeg at ok, da er det virkelig på tide. Og det har satt ganske langt inni meg, fordi i det intervjuet her så ødelegger jeg jo egentlig hele illusjonen om karakteren Tix. Jeg legger han til side, og så viser jeg frem Andreas. Og jeg var skikkelig redd for at det livsverket mitt, da, den karakteren jeg har jobbet med liksom, hele livet mitt, at den skulle bli ødelagt. Så viste det seg at det var det stikk motsatte som skjedde. Jeg har fått tilsendt meldinger fra folk som har fortalt om hvordan ting jeg har gjort i min artistkarriere har vært de konkrete tingene som har reddet liv. Foreldre som forteller om hvordan de merker at musikken hjelper barna deres. Jeg har ett eneste mål med artistkarrieren min. Og det er å bli husket. Ikke for musikken jeg laget, men hvordan jeg fulgte folk gjennom livene deres. En dag så skal en bestefar sitte i en gyngestol og fortelle barnebarna sine om at jeg sitter her og lever i dag på grunn av en artist med Tix. Føles som jeg lever i en film, og den er skikkelig ræva. Ja, den suger ganske hardt. Det er verre enn fengsel. Nå har jeg runda Netflix, og jeg har ikke flere spill. Tjene meg. Jeg tror jeg går og vasker henda en gang til. For hele verden rakner. Alt jeg ser er antibak og vernedrakter. Jeg er hjemme alene. Kjære Andreas, jeg må innrømme at jeg har ikke alle låtene til Tix på mine spillelister. Men jeg har noen, og spesielt en, jeg er veldig glad i å høre på. Karantene. Det er jo den låten som på mange måter har vært soundtracken til den pandemien som vi nå står i. Og ikke minst så er jeg veldig takknemlig for at du har med den låten bidrar til at veldig mange unge har blitt bevisst på viktigheten av å være i karantene når en skal være det. Og så tror jeg at mange i karantene rett og slett har
fått seg en liten opptur i en ellers ganske trist situasjon ved å rett og slett sette den låten på full speed. Så imponerte du meg veldig i Melodi Grand Prix. Jeg er jo en Eurovision-fan, ser alle delfinalene, følger med på finalen, og jeg minner meg at det var en del av mine stemmer som gikk akkurat til deg. Og din reaksjon når du vant, og det viktige budskapet du hadde til norsk ungdom da, for at det alltid finnes en vei ut av mørket, enten så går det bra, eller så går det over, det var utrolig sterke, men også utrolig viktige ord i en tøff tid for mange. Nå er det veldig mange av oss som kommer til å følge oss spent med, og heie på deg, og virkelig ønske at du bringer Norge til seier i Eurovision i Rotterdam. Det trenger vi alle sammen nå. Lykke til! Å, det var koselig! Jeg er hjemme alene, hjemme i karantene, har ikke gjort noe med det. Det dere ser i den videoen der, det er fellesskapet på sitt beste. Tenk at i en tid hvor alle blir tvunget fra hverandre, så klarer man fortsatt å bringe folk sammen. Norges største popstjerne er klar for Melodi Grand Prix. Her er jeg! Tix i MGP. Hvem skulle trodd? Andreas Haukland ble for alvor kjent under artistnavnet Tix, da han gjorde braksuksess med grove russelåter i 2015. For jeg er så svak, jeg tenker fortsatt på alt jeg egentlig ville si til deg, men aldri for sagt. Og hvem kan forstå hva du noen gang så i meg? Nei, hun er alt for bra for meg. Men hun får alle mine tusen tårer til å tørke, gjør lys ut av mørket for meg. Gjør han narr av oss? Det var virkelig viktig for meg at denne deltakelsen ble noe helt eget, og at det ble så stort som jeg overhovedet kunne gjøre det. Og så går jeg av scenen, og det første som skjer, er at noen forteller meg hvilke terningkast jeg har fått. Og alt som står om meg er bare stygt. Og det aller meste som er skrevet handler ikke engang om låten jeg nettopp har fremført, men det handler om meg som artist. Hvorfor er Tix med Melodi Grand Prix i det hele tatt? Han fortjener det ikke. Og for en gangs skyld, så var det ikke så veldig lett å bare børste av seg kritikk. Det her gikk ordentlig inn på meg. Så da ringer jeg inn til NRK, og så ringer jeg til plateselskapet mitt, og så sier jeg at jeg skal trekke meg. Og så går det noen dager, og så begynner meldingen å renne inn. Og så innser jeg at jeg skal søren ikke la de kritikerne vinne. Så var det en som skrev til meg hvordan historien om hvordan jeg tok til meg artistnavnet Tix, hvordan det var så inspirerende. Og så fikk det meg til å tenke, jeg skal søren meg gjøre akkurat det en gang til. Så i stedet for at disse terningkastene skulle dra meg ned, så ringte jeg systuen til NRK, og så sa jeg, jeg trenger at dere lager en enorm terning i gull, og den skal kun ha terningkast 1 på seg. Så på samme måte som jeg tok til meg kallenavnet mitt Tix og gjorde det til mitt eget, så gjorde jeg det samme med terningkastet. Og da jeg sto og spilte i MGP-finalen, så var det første jeg gjorde å vinke til kritikerne og vise at jeg er søren meg fortsatt her. Da det ble klart at Keiino og jeg sto igjen i den siste duellen, så gruet jeg meg skikkelig mye til å opptre en gang til. Og jeg var egentlig sikker på at nå skal jeg spille låten min en gang,
Og så ryker jeg ut, og så MGP-eventyret ferdig for meg. Og da har det vært et kjempefint kapittel. Og så står jeg klar for å spille låten en gang til. Og så ser jeg på skjermen at broren min holder opp et bilde av katten min, Findus. Låten min i Melodi Grand Prix handler om det å føle at man står alene i verden, og det å finne en vei ut av mørket. Og i Lindmo-intervjuet så var det nettopp den rollen katten min, Findus, hadde. Og det å se broren min holde opp bildet av katten min, det var så sterkt. Jeg ville at Andreas skulle vite at hans viktigste støttespiller i livet var å heide på han og så på han, og at han skulle vite at han var elsket. Som dere ser, så er Findus veldig glad i å gi kjærlighet. Tusen min. Det var jo bare i tilfelle han hadde glemt det. For det er han. Vår flotte gutt, Andreas. Tusen min. We wrote this song together. I want you up here for this. No. Yes, come here. We need to get six a chair. All right, so this song wouldn't have been possible without this guy right here. Woo! You guys can get up? It's okay, life is awkward, right? Life is awkward. Oh, she's sweet but a psycho. A little bit psycho. At night she's screaming, on my mind. Hey Tix, it's Ava Max. I miss you, first and foremost, I miss you so much. I hope to come to Norway really soon and hang, and I just wanted to wish you a lot of luck for Eurovision, and hopefully we get another hit together, like Sweet But Psycho. Mwah! Oh. Det var en tid da ingen i norsk musikkbransje ville ha noe med Tix å gjøre. Men så kom jeg i kontakt med et amerikansk selskap som fløy meg over til Los Angeles for å skrive låter. Så ble jeg kjent med Ava, og vi pratet sammen om hun hadde så store ideer for hvordan hun ville at artistkarrieren hennes skulle utvikle seg. Nå skulle jeg egentlig vært i Los Angeles og skrevet låter, men det går jo ikke på grunn av korona. Men det kom jo en tid etter Rotterdam og Eurovision også. Og da håper jeg at jeg får vært litt mer i USA og skrevet låter der borte. Men jeg har fortsatt så mye jeg skal utrette her hjemme i Norge. 1, 2, 3. Fin låt. Hei, Andreas. Det Blåst Mafien her. Vi er utrolig takknemlige for å bli kjent med deg under MGP. Du er en utrolig fet fyr, og det du gjorde overfor musikkpressen i ettertid, det står massiv respekt av. Hele Musikk-Norge står bak deg. Ja, virkelig. Ja. Og vi ønsker deg masse, masse lykke til i finalen. Du er en flott representant for Norge i Eurovision. Jeg kan løfte flere tusen kilo. Och jag kan ta mig över hav och land. Kan göra nästan allt de ber om. Tix. Mange, lycka till. Nej, men lycka till nu nere i Rotterdam. Jag hoppas du tar hem hela skiten. Och jag tycker du är en fantastiskt duktig artist och låtskrivare. Och jag önskar dig all lycka här i världen. Peace and love. My guy. Hei, Andreas. Gratulerer så mye med kvalifiseringen for finalen i Eurovision. Jeg ønsker deg masse lykke til i Rotterdam, og jeg heier på deg. Kjære Norge, mens jeg står her, så er det én ting jeg vil si. Husk at det alltid finnes en vei ut av mørket. For enten så går det bra, eller så går det over.